Misjonens lokale nyheter. Vi skal begynne denne ukens lokale nyheter i VG, faktisk. Ikke en lokal avis. Og jeg tror heller, altså utgangspunktet her er at det er heller ikke en lokal nyhet. Nei. Men det er foretatt en liten klassereise for denne journalisten som har skrevet saken. Ja. Jeg tror at journalisten har jobbet i for eksempel Firda.no før. Kan godt hende. Men har jobbet seg videre opp til de mer store mediepublikasjonene. Men det henger igjen noen småting fra lokalavis. Har ikke fått rista av seg lokalitetene ennå? Nei, begynner veldig bra i saken om at Ap vil ha 10 000 flyktninger på 2 år. Skriver en ganske saklig og informativ om Jonas Gahr Støre ble enig med Høyre om at avtalen som løste Syriafloken og bla bla bla. Ap kunne få 10 000 i flertall og alt mulig. Og så litt langt nede i saken så begynner selve dette lokalavisgenet å komme ut i blomst. Ferdigrøret ga avtale. Da var det tydelig at de hadde skulle spise noe vaffel. Hjemme i Helleland villaen så de to partitoppene første omgang av fotballkampen mellom Norge og Sverige. Deretter ble de to servert nystekte vafler og te av Hellelands kone og partifelle. Vaflene var imidlertid ikke laget fra bunnen av, men var ferdigblandet pulver som tilsettes smør eller olje, får VG opplyst. Der klinter det til. Det skjedde noe på veien der, altså. Det var på slutten, så... Og så etterpå er det da selvfølgelig en link rett under. Slik lager du hjemmelagde vafler. Wow! Så, de, så er de tilbake igjen da, og pabler om en møte ja. Som da fikk... Liten justering, så er det på plass, tenker jeg. Der er det på plass igjen. Måtte ut, måtte bare ut. Skal til litt av saken fra tidens krav. Lette i 2 år, mauren lå rett foran nesen. Etter å ha reist land og strand rundt for å lete etter snylte smalmauren, var overraskelsen stor da forsker Arnstein Staveløkk oppdaget hvor nær han hadde vært hele tiden. Det er ikke så rent uvanlig å lete etter noe, for så oppdaget at det står rett foran nesa. De færreste har vel likevel opplevd å finne en ny art på denne måten, men det er nettopp det NINA-forsker Arnstein Staveløkk opplevde i forrige uke. Da jeg rydda pulten min dukket det opp et resteglass under noen papirer, det vil si et glass der jeg trodde jeg hadde plukket ut de mest interessante insektene, forteller Staveløkk. I glasset, som hadde stått på pulten i et halvår, oppdaget han imidlertid en mauredronning. Og ikke hvilken som helst mauredronning. Da han så nærmere på den i lupe, så han at den hadde en karakteristisk pigg på bakkroppen. Først så gikk det et gisp gjennom meg. Så fikk jeg den berømte maurskjelven, beskriver Staveløkk. Den er vel kanskje berømt i meget spesifikke og smale kretser, men den berømte maurskjelven blir å dra på. Den er ikke så berømt, nei. Den maurskjelven. Det jeg vet har ikke inntrykk av det. Vi skal til Firda.no. Ja, flott. Godt. Siv har hatt samme mobil i 10 år. Oi, oi, oi. Både på jobb og privat har hun uten problem brukt sin Nokia 6210 helt siden 2005. Men søndag var det slutt. Da sa Siv Støfringstøl seg nødt til å krype til korset, eller nærmere bestemt Telenor-butikken, for å oppdatere kommunikasjonsutstyret. Det var en tung dag, fortell Støfringstøl, som bor i Sandnes, men opphavlig er fra Jølster. Telefonen var en type Nokia 6210. Om det var modell I eller S, huksar hun ikke, da det tross alt er 10 år siden hun kjøpte telefonen. Topp batteri! Helt fram til nå har telefonen fungert utmerkt, fortell hun. Bra. Jemsan. Heldig for henne. Vi tar en liten en ifra raumnes.no, som har hatt en spørreundersøkelse som er veldig etter mitt hjerte, synes jeg. Hvor skal du feriere i sommer? Ja, nei, vet ikke. Det er ikke gærent. Nei. Ja, har fått 48%. Det har det, ja. Nei, har fått 36%. Vet ikke, har fått 15%. Bra. Ja. Vi skal videre til gd.no. Ja. Lama til ingen nytte. Ja, det er kjedelig å få seg en lama eller en alpaka, og det viser seg at det ikke er til ingen nytte.
I GD og på TV 2 ble historien fortalt om lamaen som holder reven unna lammene i innhegningen på Roverudgård. Men da ulven angrep, var den til ingen nytte. Så det var ikke en ulvedrepende lama, altså. Gardbruker Kjell Rusten mistet 14 lam. Lamaen virket stresset etter hendelsen, sier Rusten, som aldri tidligere har opplevd angrep fra ulv på sine sauer. Men har han lama først og fremst for at ulven ikke skal ta angrep? Ja. Hva med... Ja, bjørn? Hva med en bjørn? Eller løve? Hva med noe som kan spise, eller ta, eller skremme ulv? Hva med 10 hunder? Et eller annet. Bare et forslag. Lama til ingen nytte. Hva med gjære? Nok om det. Hva med gønner? Ja. Et eller annet. Det var i hvert fall de lokale nyhetene.